Dakota. Deilig før da. Hvordan var det da? Ja, det blir fort lukk i beina. Jeg tror vi må prøve en tur til, synes du det? Det er jævla lukk i framfoten. Rett ned her. Åh, jeg slår. Helikopter også. Pass. Kjønner det. Ja, skal jeg renne? Renne i hattene! Hæ? Hva må du si? Thank you.
Jeg sakker fort. Jeg tar det inn igjen. Jeg bare ikke setter det. Så det er en snowboard. Hæ? Ser du? Jeg tar noe ned. Hva er det dere leide? Hæ?